Må han som er så rik på herlighet, gi ditt indre menneske kraft og styrke ved sin ånd. Må Kristus ved trua bo i ditt hjerte, og du stå rotfesta og grunnfesta i kjærlighet. Må du bli i stand til å fatte bredda, lengda, høgden og dybden. Ja, kjenne Kristi kjærlighet, som overgår all kunnskap. Å Herre, la ditt ord bli min pust. La din puls bli min puls. La din hjertesak bli min. Dette er historien om den mislykka hvilen og brød som får bein å gå på. Eller var ikke hvilen mislykka allikevel? Når Gud gjør mirakler, virker han til å jobbe etter noen bestemte prinsipper. Hva kan vi lære av det? Og skjer det brødundere i dag også, i vår del av verden? Velkommen til Bibelpuls med Eli Fuglestad, forfatter og frivillig forkynner for Norea Mediemisjon. Disiplene var tilbake hos Jesus etter å ha blitt sendt ut, og i vers 12 og 13 kan vi lese om det de opplevde. De gikk ut og forkynte for folket at de skulle vende om, de drev ut mange onde ånder, salva mange syke med olje og helbreda de. Nå var de samlet igjen hos Jesus og fortalte om alt dette de hadde opplevd og hva de hadde lært folket. Og de var nok både høye på store opplevelser og kanskje slitne også. Samtidig var det så mange som kom og gikk der de var, at de ikke engang fikk tid til å ete. Nå skal vi høre hva Bibelen forteller om dette, og Jesu omsorg og løsning for dem. Apostlene samlet seg atter hos Jesus og fortalte han alt de hadde gjort, og alt de hadde lært folket. Da sa han til dem, «Kom med meg til en øde stad der vi kan være alene og hvile dykk litt.» For det var så mange som kom og gikk at de fikk ikke tid til å ete en gang. Så drog de ut med båten til en øde stad for å være for seg selv. Det høres for meg ut som både klokt og smart å trekke seg unna og få litt hvile. Jeg vet ikke hva slags hvile disiplene så for seg når Jesus ba dem med til et ensomt sted. Eller hva du har tenkt om det. Jeg har liksom sett for meg at planen var både turen over Genesaretsjøen, til et øde sted, og så et par dager i hvert fall alene med Jesus. Kanskje var det det Jesus planla òg, kanskje ikke. Kanskje var det både turen han tenkte på, som det ensomme sted. For nå skal vi høre hva som skjedde videre. Men mange så at de drog bort og kjente de att, og fra byene kom folk springende og nådde fram før de. Da Jesus steg i land, fikk han se en stor folkemengd. Han fikk inderlig medkjensle med dem, for de var som sauer uten gjeter. Og han gav seg til å undervise dem om mange ting. Men da de lei langt på dag, kom læresveinene til han og sa, «Det er en øde stad, og dagen lir. Send folket fra deg så de kan gå bort til grendene og landsbyene her omkring og kjøpe seg noe å ete.» «Det skal gi deg mat», svarer Jesus. «Skal vi gå og kjøpe brød for 200 denarer så de kan få seg mat?» «Hvor mye brød har det?» spør han deg. «Gå og se etter.» Da de hadde gjort det, sa de, «Fem brød og to fisker.» Da sa han at de skulle alle sette seg sammen i en matlag i det grønne graset. Og så slo de seg ned, rad på rad, summe på 100 og summe på 50. Så tok Jesus de fem brødene og de to fiskene, så opp mot himmelen og ba takkebøna. Og han brøt brødet og gav det til læresveinene, så de skulle by rundt til folket. De to fiskene delte han også ut, så alle fikk. Og alle åt og ble mette. Etterpå samlet de opp det som var att av brødene og fiskene, og det var 12 fulle korger. Det var 5000 menn som hadde fått mat. Det som altså skjedde var at da de kom fram, ventet allerede haugevis med folk på dem. Og Jesus ga seg tid til å undervise folket.
Det ble ikke så ensomt der. Men disiplene fikk kanskje sitte ned en stund. Kanskje sov de litt. Kanskje lyttet de til Jesu undervisning. Kanskje tenkte de at dette har vi hatt før. Dette for de andre. For så plutselig oppdaget at Jesus hadde noe å lære deg samtidig. Når så kvelden nærmer seg, ber de Jesus om å sende folket fra seg så de kan få seg mat. Kanskje tenker de rent praktisk på det. Kanskje er det utifra egoistiske tanker. Ved å sende folket vekk, kunne disiplene endelig få noe tid alene med Jesus. I stedet får de en ny og stor oppgave å gjøre. Kan det være sånn for oss også noen ganger? Går vi fra den ene oppgaven til den andre uten egentlig å få med oss de pausene som Jesus legger inn imellom? Vi synger så fint i en sang. «Jeg vil gå dit du går». Og det er rett. Å følge Jesus er å gå. Gå ut til folk, gå inn i tjeneste, gå framover i tro. Det handler om ei tro i bevegelse. Nærmere Gud, nærmere hverandre, nærmere andre der ute. Men vi glemmer så fort at Jesus også stopper opp, nå som da. Og han gjør det for at vi skal hvile. Å følge Jesus vil ikke bare si å gå, men også å stoppe opp når han stopper opp. Han vet når neste oppgave venter. Han vet når det er tid for hvile. Følger vi med på det? Nytter vi muligheten til å hvile når vi får det? Og bruker vi hviletida til å lytte til Jesu undervisning? Det kan godt være han har noe å si og stå her. Teksten vår forteller at disiplene ba Jesus om å sende folket vekk så de kunne få seg mat. Leser vi Johannes sin versjon, så hadde Jesus allerede planen klar for brødunderet. Men han spurte Philip hvor de kunne kjøpe brød til alle de menneskene for å teste Philip. Kan det være at Jesus har sagt noe i undervisninga som kunne relateres til dette? Eller var det for å se om Philip trodde Jesus kunne ordne opp her også, etter alt han hadde erfart tidligere? Sammenholder vi evangeliene, ser vi at disiplene fokuserer på den umulige situasjonen de er. Her var så mange folk at om de hadde hatt så mye penger som 200 dagslønner, så hadde det likevel ikke vært nok til å kjøpe brød til alle. Da er det at Jesus ber de sjekke hva de har. De finner ut at de har 5 fisker og 2 brød, en nistepakke til en liten gutt som er villig til å dele, men det er selvfølgelig langt fra nok. Matteus forteller at Jesus ba de komme til han med det de hadde. Folket ble bedt om å sette seg ned, og så velsignet Jesus den lille nista. Han ga til disiplene, og de delte det videre til folket. Da alle var blitt mette, samlet de sammen 12 korger med rester. Mye mer enn de hadde startet med. Og det var altså 5000 menn som hadde spist. Matteus legger til at også kvinner og barn var der i tillegg. Et kjempestort under. Hva for noen prinsipper ser vi her? Jesus visste både om behovet og hvordan han skulle dekke det. Men når han gjorde dette brødunderet, så var det ikke bare med overnaturlig kraft. Maten dalte ikke ned fra himmelen. Disiplene måtte gjøre sin del. Og det første de måtte bli klar over var behovet. Og deretter hvor umulig det var for dem å dekke det behovet. Så måtte de gå i seg selv og se hva de hadde av tilgjengelige ressurser. De måtte være villige til å gi det lille de hadde til Jesus. Og når han så velsignet det, da begynte den tunge jobben, for da skulle maten deles ut. Og det tok både tid og krefter, selv for voksne mannfolk, å servere så mange tusen folk. Men det var jo godt de var med, for det hadde vært helt umulig for den lille gutten å gjøre det alene. Jeg tror Gud opererer etter de samme prinsippene i verden i dag. Ja, han gjør under, og han kan gjøre det helt alene. Men veldig ofte vil han at vi skal gjøre vår del. Først må vi bli klar over behovet. Og da er spørsmålet, hva for noen behov har han åpnet dine øyne for? Er det forbønn eller praktisk hjelp? Er det lokalt? Er du ute i verden? På jobb? Eller hjemme? Når vi ser behovet, så kan det se overveldende ut. Det er mye større enn vi alene kan klare å dekke, og det er et poeng. For Gud tenker ikke at vi skal gjøre det alene. Vi skal først og fremst gjøre det sammen med Jesus, men også ofte sammen med andre folk.
Men vi trenger å være klar over nettopp det, for ellers så blir vi fort modløse. Det neste er at vi må se etter hva vi er blitt gitt av ressurser. Gud spør ikke om det er nok. Han spør heller ikke etter hva vi ikke har, men etter hva vi har. Og det ser vi i historien om Moses også. Gud spurte Moses hva han hadde i hånda, og Moses svarte en stav, og med den staven gjorde Gud under. Det kan du lese i 2. Mosebok 4. Samme også med enka som Elisha hjalp. Du vet den historien om olja som rant til krukkene var fulle. Den står i 2. Kongebok 4. Han spurte først hva hun hadde i huset. Hun hadde ikke annet enn en krukke med olje, men med den olja gjorde Gud under. Og han spør meg og deg om det samme. Hva har du? Og er du villig til å gi det til han? Det siste prinsippet handler om samarbeid. For det trengs mange når et stort under skal gjennomføres. Den lille gutten med nistepakka kunne jo ikke gjort alt alene. Moses gjorde ikke alt alene. Han fikk hjelp av både søsknene sine og noen utvalgte menn. Heller ikke enka gjorde alt alene. Hun fikk hjelp av sønnene sine. Og når det i fortellinga om brødunderet er nettopp brød det handler om, så er det nærliggende å tenke på koblinga med Jesus som livets brød, og evangelium frelse som brød for menneskeheten. Behovet er der, det er stort, og Jesus ber oss gjøre vår del for at underet kan skje. Vi er blitt gitt noe som kan brukes. Vi trenger å gi det til han, så kan han velsigne det, og så trenger vi mange hender til å dele det ut på ulikt vis. Skjer det brødunder i dag? Helt sikkert, på mange måter rundt om i verden. Jeg synes jeg har opplevd et brødunder fra Jæren. I mange år har jeg skrevet andakter på SMS og delt dem med noen få, de som jeg nådde alene. Jeg skrev også en andaktsbok, fikk trykket den opp og solgte den via mitt eget nettverk, som ikke er så stort. Og det var så langt jeg rakk. Jeg ble gjort oppmerksom på at det var et behov der ute. Jeg så at det var blitt gitt noe som jeg kunne dele videre. Mat for ånd og sjel. Jeg var villig, og jeg ga det til Jesus som velsignet det. Men likevel så stoppet det liksom der en stund. Jeg kjente selv at jeg hadde hverken økonomiske muskler, teknologiske muskler, eller stort nok nettverk til å nå videre ut med budskapet. Da var det at Gud knyttet meg sammen med Norea Mediemisjon. Og det var jo kjempesmart. For de har jo alle de musklene jeg manglet. De satt allerede med teknologien som gjør det mulig å nå ut, langt ut, og med økonomi og nettverk. Og jeg synes det var stort at det lille jeg hadde kunne få nå ut til mennesker i Norge. Men tenk, så ble Norea i Danmark interessert, og Håpets Kvinne i flere land, og den internasjonale avdelingen i USA. Og når de forandaktene blir de tilgjengelige som en ressurs for alle Håpets kvinnegrupper som finnes i 127 land, er ikke det et brødunder? Det er stort å få være med på. Og fortsatt trengs det folk. Kanskje du kan være med? Andaktene kan deles videre, også i Norge. Boka kan kjøpes, gis bort som gave. Norea trenger økonomisk støtte. Og dette er jo bare litt av alt det arbeidet Norea er med på i verden. I tillegg så har du alle de andre organisasjonene som jobber for det samme på ulikt vis. Det skjer mange brødunder overalt. Ser du det? Er du med? Så vil jeg komme med en liten påminnelse til slutt. Den er ikke direkte med i teksten i dag. Men Johannes forteller i sitt kapittel 6 at folket dagen etterpå leide etter Jesus. Men at han da avslørte at de gjorde det kanskje ikke på feil grunnlag, men på misforstått grunnlag. Dykke søker meg fordi du ikke spiste av brødene og ble mette. Ikke fordi du ikke sett tegn. Arbeid ikke for den mat som forgår, men for den mat som består og gir evig liv. Den som menneskesønnen vil gi dykke. For på han har Gud Faderen satt sitt seil. Det er viktige ord til oss også i dag. Når under skjer i dag, så er det fortsatt for å rette fokuset mot Gud. Under i seg selv skal ikke få for stor oppmerksomhet. Det er ment som en døråpner for trua. Evangeliets framgang og forvandlet menneske er alltid det viktigste.
Og det også mitt ønske og håp for andaktene mine, at mer enn å fortelle om hvordan de ble delt ut, så kan vi en gang der fremme få høre mennesker fortelle om hvordan de var med og åpne hjertene for Guds ord, og hvordan det levende ordet fra en levende Gud har forvandlet dem. Så la oss gi det vi har til Jesus, og være med og dele det gode budskapet videre. Det trengs villige hjerte og mange hender. Thank you.
Andaktsholder Eli Fuglestad har skrevet en flott bok med titelen «Over en kopp te». Den gitt ut på Norea forlag, og du får kjøpt den i vår nettbutikk på norea.no. Og inntektene fra salget går til Noreas arbeid, blant annet Håpets kvinner i Midtøsten, et radioprogram som når inn i selv de mørkeste kroker av denne verdensdelen. The Muslim woman has been taught at an early age that she's worth nothing. She's a girl. She's nothing. She has been used to be abused, to be taken for granted, to have no value, no self-image, no worth. She's thirsty, she's hungry for a message of unconditional love, for someone to see her. So when she hears about the hope and love, the unconditional love that Jesus gives her, she runs to him, she opens her heart to him, accepting this hope, this unconditional love, the value, the self-worth, the joy that he will give her. I was raised in the Middle East. I live in the Middle East. I've seen Muslim women. I've spoken with them. I've seen their pain, their tears, their sufferings. I've seen their faces behind the veil. I've heard the voices that they cannot talk. I know what it means to be hidden behind the veil. I know what it means to have no say and no opinion. And that's why I'm so much burdened to speak hope to these women, to tell them that there is hope, even though the picture looks hopeless, to tell them that Jesus came and died so that they can have hope for a better life. I'm burdened to share with them the message of joy, the message of hope, the message of love that these women are desperate to hear. Women of Hope program shows her that although she is veiled and not known to man, but she is known to God, and God knows her name, God knows her face. Although the world might not know her face, the world might not see her, but God sees her and he knows her name. And he has written her name on the palms of his hand. Muslim women need hope. Muslim women need Jesus. And Muslim women need you. Thank you for your gift and for your contribution that's making an everlasting impact on the lives of the Muslim women around the world. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg, og Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.